Da skal vi starte dagen i dag med det å skrive rapport i naturfag. Det har dere gjort før, flere ganger, etter at dere begynte på ungdomsskolen. Typiske skrivemåter i naturfag er å forklare, og beskrive og argumentere. Og elevene bruker de her skrivemåtene når de skriver rapport etter forsøk. Og det forsøket vi skal ha i dag, skal de øve seg på de der typiske kjennetegnene som vi bruker på rapportskriving. Som er å være nøyaktig, at man skal være objektiv, og at man skal bruke en passiv form når man skriver. Så vi skal se på noen sånne punkter i dag, som dere har, noen av dem har dere sett før, og noen av dem er nye. Og så vil jeg at dere tar noen stikkord nå underveis, sånn at når dere skal skrive en rapport etterpå, så viser dere meg at dere får til denne måten å skrive naturfaglig. Og her har jeg noen eksempler som jeg har tatt fra elevrapporter tidligere. Og der står det en typisk sånn der avslutning på en rapport, det er at forsøket var artig, og jeg lærte mye. Er det et eksempel på at man er subjektiv, eller er man objektiv? Edvard? Da er man subjektiv, for da sier man at jeg lærte mye, og da er det din mening. Ja. Neste kjennetegn er å være nøyaktig. Det at vi hadde tilsatt litt syre, skiftet løsningen farge. Synes dere at det er nøyaktig, eller er det noe der som kunne vært gjort mer nøyaktig i forhold til at vi nå holder på oss å skrive eller tenke på naturfagmåten? Helene? I stedet for at vi kanskje hadde skrevet litt, så kanskje kunne jeg skrevet mer nøyaktig hvor mye syre vi hadde tilsatt, og hvilken farge det hadde skiftet til. Ja, kjempefint! Neste punkt er å skrive i passiv form. For å bli en god rapportskriver, så tenker jeg at det er viktig at man har sett noen gode eksempler på hvordan det kan bli gjort. Og da kan jeg vise noen eksempler på hvordan jeg synes en god rapport er, men jeg synes også at de kan få se rapporter som medelever har skrevet. At vi tar dem frem og ser på dem i lag, at vi kan trekke frem hva er godt med denne rapporten, og hva kunne kanskje vært gjort på en annen måte. Skal vi se! Her inne har dere sett før. Mal for rapport. Hvorfor er det en litt dårlig overskrift å kalle den for elevforsøk eller labrapport? Eller noen sånne ord? Er det noen som har noen tanker om det? Maren? Det sier jo ingenting om hva du skriver om, eller hva det handler om. Nei, kjempefint. En overskrift er jo på en måte en super, super, super kort oppsummering av hva er det som skal komme her nå. Den malen vi bruker for rapportskriving i skolen er jo en etterligning av vanlige naturfaglige forskningsrapporter. Det synes jeg det er viktig at elevene vet om. Samtidig så er mange av dem som vil møte andre typer rapporter i mye ulike yrker, om du blir snekker eller sykepleier eller hva du blir. Og derfor så synes jeg det er vesentlig at de lærer seg en sånn mal for rapportskriving. Og så blir det viktig her nå da, beskrivelsen. Være objektiv. Skriv passiv form. Skriv akkurat det som dere gjorde. På resultatet, da er det hva dere har observert. Hva er det dere har sett, eller hørt, eller tatt tida på. Siste del, en konklusjon, der er med at man tolker. Man gir en forklaring. Noe av det som er vanskelig for elevene, det er forskjellen på observasjon og tolking. Spesielt for dem som går i 8. klassen nå, så glir det litt sånn over i hverandre, og det er enklere å skrive noen observasjoner enn å faktisk kunne tolke det du har sett eller det du har gjort. Så der er de ofte flinkere i 10. klassen til å kan begrunne og tolke hvorfor skjedde det som skjedde. Da har vi kommet til selve forsøket som vi skal gjøre i dag. Det heter for knallgass. Og dere med å gjennomføre selve forsøket er nok det som kanskje er aller artigst. Og det forsøket som vi skal gjøre i dag, det er et stilig forsøk. Det er et fint forsøk fordi at det er ganske mye som skjer. Det er mye de kan bli nødt til å observere. Det er en del ting de må prøve seg på å forklare. Og så er det gode sjanser for at en del av dem opplever at ting går ikke sånn som de trodde. Og det er jo fint å ha med at de blir nødt til å prøve seg på noen forklaringer eller noen tolkinger. Jeg skal gi dere syre her nå først. Sånn. Da er dere klar til å observere. Det bobler ca. 2 ganger i sekundet. Har du sett ball? Holder rett opp. Jeg klarer første gang. Skulle jeg ta den? Kjøp.
Fyrstikker. Johan har fyrstikker klar. Da må vi se her nå om vi får noen reaksjon. Ja, det blir samme nok når dere er klar. Kom igjen, Tegner. Hva var det som skjedde der? Smalt. Men hvorfor smalt det? Fordi det stemmer jo bra at det heter knallgass, for det har vært en sånn liten knall, sånn. Ja, en sånn brent pinsel. Ja, sånn brent pinsel. Det som blir deres oppgave nå etterpå, når dere skal skrive rapport, er å komme med en forklaring da. Hvorfor ble det et sånt smell? Dere har nå gjennomført det labforsøket. Det gikk kjempebra. Mye stilige smell rundt omkring. Noen ikke fullt så veldig lykka smell, kanskje. Nå skal det skrives rapport. Malen våre kjenner dere fra før. Da setter dere i gang, to og to sammen. Skriv naturfagrapport. Utstyret ble koblet sammen. Reagensrøret ble fylt med synk. Skal vi se, vi får til å sette inn et bilde. Fra fil. Her er det. Sånn. Men når vi blander sammen hydrogengass og O2, så blir det en kjemisk reaksjon, og så blir det en smell, og så ble det så lavt fordi vi... Klarte søl ut. Ja. Det vi hadde blandet sammen. Ja. Ja, det kan vi skrive. Ok. Nå ser jeg at de aller fleste av dere holder på i sluttfasen av rapporten. Dere har jobbet veldig godt. Det dere skal gjøre nå er at dere skal bli satt sammen 4 og 4. Og så skal dere få lese opp det dere har skrevet til to andre som dere ikke gjorde forsøket sammen med. Og så skal dere få respons. Når dere da hører en tekst lest opp, så må dere passe på. Er det objektivt det som står i denne rapporten? Er det nøyaktig? Er det skrevet i passiv form? Og hvis det ikke er det, så må dere hjelpe dem da. Hvordan kunne dette vært gjort på en annen måte, sånn at vi har fått det på den naturfagmåten som vi vil ha det på? Konklusjon. Det kom et piff selv om det gikk sakte før fyrstikken ble tenkt. Det kom et piff fordi at hydrogen blander seg med luft. Ja, jeg synes det var veldig bra. Dere var veldig objektive når dere skrev. Dere hadde ikke noe mye egne meninger. Dere hadde veldig mye fakta, og at dere skrev på en måte det som hadde skjedd og alt sånt på rette plasser i resultat og konklusjon og beskrivelse og sånt. Når sink og saltsyre blir blandet, får man hydrogengass. Når hydrogengassen kommer i kontakt med ild, vil det smelle. Hydrogengassen tar lett fyr og er som bensin, bare i gassform. Det tok om lag 1 sekund for å få fram 2 hydrogenbobler. Bra. Her har dere jo vært ganske nøyaktig, synes jeg, med at dere tydeligvis har tatt tida på når det kom gass. Stemmer det? At dere har tatt tida? Delen her tror jeg kanskje at jeg ville tatt med i konklusjonen, sånn som det her er øverste her. Det som jeg ønsker å oppnå med responsen er jo at elevene skal bli bevisst på det de har skrevet selv. Og få sjekka, er det god naturfaglig skriving? Er de objektiv? Er de nøyaktig? Og har de brukt den der passive formen? Og det synes jeg de var flinke, jeg synes det fungerte bra. De var konkret og konstruktive i tilbakemeldingene, og det var flere av dem som gikk tilbake i teksten sin, og som gjorde endringer som gjorde at de fikk gode sluttprodukt. Her er en beskrivelse som en av dere har skrevet, og det er en del ting her som er veldig bra, og så er det en del ting som det kunne vært gjort noen endringer på. Hvem kan gi noen tilbakemeldinger på dette her? Lasse? Ja, at det var en ting som manglet med det, det var at de skrev at reagensrøret fylte 1/8 med sink, og så ble det fylt opp halvveis. Ok, hva men, synes du det skulle ha vært da? At det skulle vært halvveis med saltsyre, for det står ikke hva de fylte opp med. Kjempebra. Da tror jeg vi går videre til den konklusjonen som jeg har tatt med. Maren? De beskriver veldig bra hvorfor det er et lavt plopp, men kanskje de skulle beskrive litt mer hvorfor det i det hele tatt blir et plopp, liksom. Noe av det som jeg synes er viktig da, å komme i gang tidlig i 8. med rapportskriving, da er alt liksom nytt. Å få dem til å komme inn i den der tankegangen, få dem til å komme i gang med det med å være nøyaktig og være objektiv. Skriv i passiv form fordi at det kreves mye øving, og de har aldri vært vant til å skrive på en sånn måte. Og da kan det jo være lurt å gjøre noen forsøk sånn som det i dag, som er litt artig.
sånn at de kanskje blir motivert til å få skrevet i egne tekster. Nå har dere fått en del tips her på felles gjennomgang, veldig mye bra som har kommet. I tillegg så fikk dere gode tips fra responsrunden. Nå får dere 5 minutter på å ta siste sjekk på deres rapport før den leveres på Fronter.